Ok, da skal vi se på din fremtidige jobb. Jeg vet ikke om hvordan er eksamen. Jeg spør om de her tingene. Er det en del teori? Det kurset er et introduksjonskurs som gjelder på å forstå konsept og sånn, så når jeg lager eksamen så prøver jeg å spørre da, og sjekke om du har forstått konseptene. Så spør for eksempel, hva er hovedstegene i innkjøpsprosessen? Så du har ikke lov å ha med boka da, så da må du huske, skal vi se, var det fem steg, ja. Det er fem, altså skriv de ned stegene. Så det er på det nivået der da, for å stå. Men så prøver jeg å lage litt vanskeligere noen oppgaver da, sånn at for å liksom ikke gjøre det helt banalt, så er det noen oppgaver som er litt vanskeligere, som gjør at du må tenke litt over det. For eksempel, hvorfor brukes en ordre i alle de tre prosessene vi har sett på? Da skal ikke du finne opp noe nytt, da må du referere til noe som jeg har snakket om da. Helst. Det er jo fint om du finner på noe nytt også, men i og med at det er så vidt det her, ikke sant, globalisering, forretningsprosesser og sånn, så er det lett at man har vært borte i de andre fag. Noen har jo holdt på kanskje mye med innkjøp, noen har gjort andre ting, og man har liksom et bilde inn i hodet sitt om ting. Så når jeg spør om ting, så kan det hende at den svarer det, for at den mener at sånn er det. Og det er jo greit nok, jeg er helt sikkert ikke stryker på sånne ting, men jeg er spesielt opptatt av å følge boka da, for ellers blir det ikke det at det er direkte galt andre ting, men for å få full score, for eksempel på en eksamen, så må man følge pensum her. Så en sånn type kurs er det begrepsforståelse, og så kunne anvende begrepene. Så det er egentlig to ting, så jeg prøver også å innføre litt praksis, men det er ikke så lett på en eksamen som du sitter og skriver. Men det blir gjerne vist et skjermbilde, hva er det som foregår her? Og så må jeg skrive, da har vi jo selvfølgelig brukt ned skjermbildet noen ganger, sånn at det kommer ikke som, på, som noen overraskelse. Men jeg blir å vise noen eksamensoppgaver på siste forelesning. Da bruker jeg å vise tidligere eksamensoppgaver. Det ligger ute, pluss løsningsforslag. Så det blir ikke noen overraskelse. Kanskje endrer det litt i år da. Dere har sikkert sett det bildet her da, over menneskets utvikling. Og noen sier litt et spørsmål om når vi kommer ned til der kunnskapsarbeidernivået da. Om det er virkelig en utvikling, men det er det jo selvfølgelig. Så virkeligheten ser mer sånn som det her ut. Det er virkelig utrolig mye bra vi kan få gjort ved hjelp av forretningssystem, blant annet. Se. Det var vel side The Knowledge Worker, side 5 i boka, og 6. Da står det om kunnskapsarbeider. Hva er det for noe? Det er viktig, for det er liksom motivasjon, og det er det som er bakgrunnen for kurs og for alt da. Hvordan er det vi jobber? Og du sitter altså foran en skjerm. Så jeg husker da, når jeg hadde ungene mine da, de kom på jobben når jeg var små, så kom de inn og så hva de jobbet med, og satt der foran skjermen og skrev og skrev. Og når jeg spurte en gang hva dere har lyst til å bli, jeg skal i hvert fall ikke bli det du er, for det ser så kjedelig ut, sitte der foran skjermen hver dag, dritt kjedelig. Og så gikk det jo 2 år da, vet du, så ble de jo 12 år, og så begynte jeg å spille dataspill. Og hver gang jeg åpnet døra til rommet, så satt jeg sånn, pal foran skjermen da. Jeg sa, her er jo så dritt kjedelig, sitte der foran skjermen, spille dataspill, så kjedelig. Og den sa, du skjønner ingenting. Du skjønner ingenting. Og sånn er det, for det har ikke noe med, det her er et bilde da. Det her har ingenting med det du gjør. Det her er bare en situasjon, så når du sitter og jobber på jobben, så, åja, det er noen tilfeldig skjerm, men det vi har å rytte med. Men det som foregår, det er bak det her da. Det er en abstraksjon. Så det her er, du skjønner ingenting av forretningsprosesser ved å se på det bildet der. Og ikke av dataspill heller, selvfølgelig. Men alt du gjør i en bedrift, absolutt alt i moderne bedrift, stort sett det skjer via den skjermen og det tastaturet. Så det må vi få en feeling med. Vi må ikke være redde, og vi må skjønne at det er banalt egentlig det som er inni der, stort sett. Hvertfall når vi ser på detaljene. Men det er allikevel en distanse, sant? For det går ikke an å se det. Rett og slett, du er nødt til å gjøre det.
Så når du begynner å jobbe da, så må du håndtere en strøm av informasjon. Det kommer masse, du får uendelig via skjermen, og du skal legge inn tastaturet. Så du må vite tre ting da, i hovedsak. Hvilken informasjon som trengs for å gjøre jobben din. Hvor får du tak i den informasjonen? Hvordan skal du bruke den for å bli best mulig arbeider? Jeg skal si litt om det. Så du trenger kunnskap om hvordan du kan bidra, informasjon, og du må også vite da hvordan bedriften som helhet fungerer. Og da, det her er jo også et sånn svevende sånn skybegrep, for å si at du er langt opp i skyen, en kunnskapsarbeider, hva er det, er vanskelig å sette ord på, og vi vil ikke bruke for mye tid på det, men det er jo viktig, for det er derfor boka er skrevet. Så da sier jeg, ok, vi må kunne tre ting her da, og det er det som står i boka på side 6, 5 og 6. En kunnskapsarbeider, det viktigste for en kunnskapsarbeider, så jeg spør om det, og det ene er evne til strategisk tenkning, og da, med det så sier de at da mener de å forstå, å se helheten og forstå hvordan din organisasjon virker. Når jeg sier innkjøpsforretningsprosessen, så begynner de ikke å forklare noe om innkjøpsavdelingen og deres problem. Da ser du på innkjøp i bedriften sitt perspektiv da. Fra du bestiller noe til du har mottatt varen og betalt. For eksempel. Så du må se totalt og hvordan folk jobber. Så det er en viktig emne. Og informasjonskunnskap. Selvfølgelig når vi sitter foran skjermen for å få gjort jobben, så må du ha det som noen på norsk kaller det digital kompetanse. Men hva er det? I barneskolen, nå vil de innføre digital kompetanse i barneskolen. Det er jo hyggelig, og de har skrevet masse om det, men jeg prøver å lete etter hva de skal lære for noe. Så de lærer litt tekstbehandling, ja vel. Litt regner kanskje, ja vel. Er det digital kompetanse? Og jeg er ikke så sikker. Det som er her i hvert fall, det synes jeg er veldig bra for å jobbe i en bedrift. Hvilken informasjon som trengs, det må du vite. Hvor får du tak i den? Hvordan skal du bruke den? Hvis du jobber i en bedrift, så sier jeg, ok, når blir varen som var solgt i går levert? Når blir den levert? Og da er det selvfølgelig, hvis du jobber i en bedrift, og du kan det her, og går gjennom det her kurset, da, du bare gjør det sånn i SAP, han kommer i morgen klokka 2. Det står i leveringsbetingelsene. Og du kan klikke på trace-systemet fra posten eller noe sånt, så får du vite det, sant? Så at du må vite hvordan får du det, tak i det. Og så, hvor mye tjente vi på salget i forrige uke? To tastetrykk, så får du vite det. Sant? Sånne ting, det ligger inne i systemet. Alle kan få vite det. Det var en som... Jeg trodde jo kanskje at jeg var ekspert i SAP, men det er jo ikke helt tatt, selv om jeg bruker det hele tiden nå til de her kursene. Så det var en som jobbet på Statoil, eller når jeg jobbet på Vestbas oppe i Kristiansund, så han ringte og spurte om det. Hvert år nå så kaster vi masse olje, fordi at det er sånn lager, så olje har holdbarhet, tror jeg, 3 år, eller var det 3 måneder, husker jeg. Ja, i hvert fall holdbarhet på olje, sant? Så det har et lager, men så bruker de olje ganske ofte. Så det kommer inn olje, sender det på plattformen, så har de reservelagret stående der. Men når datum går ut, så bare kaster de reservelagret, så de rullerer ikke. Så ja, det er jo utrolig dumt, det står masse dyr olje her, og det bare kastes. Og så stiller vi en ny som skal stå i reserve, i stedet for å rullere da. Sånn, som standard, for en som melker butikken, ikke sant? Så sier han, men jeg får ikke lov å gjøre det, for at datasystemet tillater ikke at han flytter på lagerlokasjonen da. Om jeg kunne forklare han hvordan han skulle endre det i SAP, sånn at... systemet støtter, at han kunne bare gå inn i SAP på den og den menyen, og så sier at lagret skulle rulleres i stedet for hvordan meny bruker jeg, sier han. Ja vel, jeg visste jo selvfølgelig ikke det da. Og det er ikke så lett å endre sånne ting faktisk, for du får ikke lov å begynne å konfigurere om systemene til for eksempel Statoil, selv om du oppdager en dum ting da, så da må du sende en forespørsel til noen som gjør det og så videre. Så en som jobber i Siemens også her da, som også brukte SAP. Og han sa at han sendte inn en forespørsel om å få endret en tekst på en sånn faktura. Det sto Proforma Invoice, tror jeg det sto. Det skulle bare stå Invoice, så det tok 3 år da. Før han endelig fikk det til. Men, så de her tingene er veldig viktige. Hvor finner du informasjon? Og hvilken som trengs, ja. Og hvordan skal du bruke den? Og det tredje punktet som de sier, tillegg til å vite her da, er at du må kunne samarbeide, du må jobbe med folk, med andre.
og gjerne da fungere som en effektiv del av et prosjektteam, og forstå din rolle som andres rolle. Så hvis du jobber på innkjøp, men har ingen forståelse for at hvordan lagret skal håndtere mottak, eller hvordan det skal betale for varene og så videre, da, så blir det vanskelig. Så du må forstå din rolle, så vel som andres roller. Så de synes jeg er grei da, de er litt svevende de her titlene, men hvis jeg spør om hva er det viktigste for en kunnskapsarbeider, så skal dere svare de tre tingene, uansett om dere mener noe annet. Ok, så det er ja, literacy, altså informasjon, det er jo, hva er det så tradisjonelt, så er jo det altså alfabetisme, da analfabet hvis du ikke kan skrive, men alfabet, så det kommer jo fra literacy, bokstav, så det er tegnsystem da, som kunne beherske det her, diagram og alt sånt, men nå med digital literacy, så inkluderer vi IT-systemene, så det å beherske det, det er det vi snakker om, å beherske det. Ikke kunne lage de eller sånne ting, men bruke de. Få tak i informasjon. Hvor er de? Så det var datasystemene, og hvorfor det? Ja, og så er det, hvorfor er forretningsprosesser viktig? Vi skal si det kort da, så er det det at det representerer ledelsens verktøy for å implementere sin strategi. Så hvis de har lyst til å gjøre noe, si at sånn, Steve Jobs, kommer jeg og ser at bedriftene holder på å gå adundas, hva skal jeg gjøre? Sett han seg ned og tenke, jeg outsourcer all produksjon, fjerne alle de her leverandørene, eller resellers, alle de butikkene som selger produktene til kundene, for jeg aner ikke hva kundene tenker på, jeg vet ikke hvem de er engang. Fjerne alle de, sette seg ned og tenke, sant? Og hvordan gjør han, så tegner han noen diagram og sånn, sier han det skal være, sånn er forretningsprosessen. Så det er verktøyet, men forretningsprosessen er egentlig verktøyet for å få gjort noe som helst i en bedrift. For å implementere strategien, hva du har tenkt. Tilsvarende på sykehuset, så vi sa. Så, men da er spørsmålet ofte, hva er det som ikke er en forretningsprosess? Og det må jo vi vite, siden vi studerer forretningsprosesser. Og det som er litt behagelig da, for oss, det er at det som foregår internt i en avdeling, det er ikke en forretningsprosess. Det er en del av en forretningsprosess, sant? Men det er ikke forretningsprosessen. Du slipper å produsere et rullebrett, for eksempel. Så hvis vi ser på forretningsprosessen for produksjon av rullebrett, så handler det om å kjøpe inn deler, at vi sender det til produksjon, at på produksjon så skrur de det sammen, men vi sier ikke akkurat hvordan de skrur det sammen. Det er typisk et annet datasystem som tar seg av, eller en robot eller noe, eller noen folk. Så vi må vite hva som ikke er forretningsprosesser, det er typisk aktivitetene for å si det enkelt da. Basic activities in a functional organizational structure. Side 9 i boka. De ramser på en hel side med ting som ikke er forretningsprosesser. Her står det. Hvis du er innkjøpt da, så skal du finne ut hvordan leverandører finnes. Ok, jeg skal kjøpe inn nye kritt til høyskolen. Hvor skal jeg få tak i de? Sitt på innkjøpskontoret. Det er jo en ting du må gjøre da, som innkjøper. Finne ut hvem jeg skal levere de, hva er prisen og så videre. Når får jeg de? Alt det her. Det er jo en del av innkjøpsprosessen, av forretningsprosessen, men det er ikke en forretningsprosess i seg selv. Sant? Det er bare en aktivitet. Så står det listet opp mange ting over her da. Ting som ikke er en forretningsprosess, men som allikevel gjør på jobben. Det er viktig å forstå. Skille. Og hvis den er i tvil, så skal den kunne bruke definisjonen som jeg ga på en forretningsprosess. Det er noe som foregår i minst to avdelinger. Du lager et eller annet en produkt eller en tjeneste for en kunde. Retorisk spørsmål. Har alle bedriftene de samme prosessene? Svar ja eller nei. Nei. Bra. Alle er enige. Nei, det er ikke alle, men er det noen av prosessene som alle bedriftene har? Produksjon. Noe gjør de nå der inne. Sånn er det. Så det som var det med forretningssystemet, sånn, så ERP-system og forretningssystemet, det var jo
IBM, det er jo International Business Machines, IBM. Business Machines. Sitte og gjøre et eller annet på en bedrift. Så på 60-tallet var det, eller var det 70-tallet var det vel? Da var det noen fra IBM, konsulenter, de reiste rundt i Tyskland, så kom de inn på en bilfabrikk, og så lagde de et datasystem, satte opp IBM-systemet da, for bilfabrikken. Sånn, gikk inn, så ok, hva gjør bilfabrikken? Jo, kjøp inn og deler. Så tegner de opp en bil, utrolig mange deler da, mange tusen. Og så skrur de sammen, sender den ut. Så gikk de neste bedrift, eller først lagde de et datasystem for det her da, innkjøp og så videre, så gikk de neste bedrift. Neste bedrift, de er konsulenter for IBM, så de gjorde det hele tiden dem. Og så jeg, vi gjør jo egentlig akkurat det samme i alle bedriftene, om de selger biler eller melk eller hva det er, det er akkurat det samme da. Akkurat samme stegene som gås gjennom. Så jeg tenkte, vi lager et system for alle, i stedet for at alle går inn og så skreddersyr de systemet. Vi tar et standardsystem som ser helt likt ut, så alle kan bruke. Og de, fra de gjorde det første systemet, så bare eksploderte det, så nå foregår 60% av alle kjøp og salg i verden går gjennom et SAP-system. For at de er helt like. Så noen prosesser de viser på, de er helt like, men selvfølgelig, bedriften er jo forskjellig, så de har noen prosesser som er forskjellige da. Så det er side 27, det her var vi jo inne om, det var review questions, så det er det husker dere, så det hopper vi over. Det stender i boken. Når vi skal jobbe med forretningsprosesser, så er det jo viktig, altså det er jo i en bedrift, det er en business, bedrifter er organisert med avdelinger og så videre, typisk, en sånn klassisk salgsavdeling, innkjøpsavdeling, produksjonsavdeling. Det er jo bra, det er jo en måte å organisere bedriften på, og i en stor bedrift så må du finne på et eller annet, for at det blir for uoversiktlig og lite effektivt, og det krever også spesialkompetanse, så det er en god grunn for at vi har de her avdelingene, men det er mange ulemper med det også, men det er noe så, la oss se det her, så det står litt om i boka da, at organisasjonsstruktur. Og typisk så har vi en sånn, så det her da, at du har en toppledelse, en mellomledelse, avdelingsledelse, og så operasjon av de som utfører ting nederst, så det er et sånn hierarki. Da får vi sånne typiske organisasjonskart, sånn som det her. Det må være Høgskolen i Molde, eller sikkert Brun Molde, eller Statoil, eller får vi en direktør øverst, og så har vi noen avdelinger, og noen underavdelinger, og så de som er, gjør operativ arbeid. Og hvis den går inn og studerer det, så ser den typisk at de når de gjør noe her, da, for eksempel står på lagret og mottar noen varer, så registrerer du at varen er mottatt. Da vil jo de i denne avdelingen ser det, og så videre, og kan, så når han har mottatt masse varer, sånn, så kan han rapportere til han, så kan han rapportere til han, så du får typisk informasjon, flyter gjerne oppover sånn, i de her hierarkiene, og mot ledelsen, fra nedenfra oppover, mens det er lite sånn på tvers, tradisjonelt i mange bedrifter da, hvis du er på innkjøp, bare gå inn og spør en innkjøper om hva han synes om de på salg. Ja, de på salg, de har jo ikke peiling på noe. Går det å snakke med de på salg, så spør han at de på innkjøp, åh, de forstår jo ingenting. De er liksom to verdener. Og det er veldig uheldig, selvfølgelig, for at jeg snakker jo om å se ting på helhet i strategisk tenkning, og det er sånn at man forstår helheten. Så hvis noen jobber i en avdeling og er veldig opptatt av at denne avdelingen skal gjøre det bra, det er ikke bra for bedriften. Og det kalles siloeffekten, som dere kanskje har hørt om. Det står mye om i andre kurs, men det står litt om det i boka her. Så hver ansatt og hver avdeling fokuserer så mye på egne oppgaver at de mister oversikten over hva som best tjener bedriften som helhet. Så en selger, for eksempel, som får provisjon, han har en tendens til bare å selge enda han vet at dette blir veldig vanskelig å levere. Jeg jobbet i en bedrift på Nera i Bergen, og da solgte de et datasystem som var umulig å lage. Det var litt artig. Men han fikk noe solgt det da, til Brasil. Ja, men det ble jo oppvasket etterpå. Men det som er, det er at de fleste bedrifter, det finnes jo noen som prøver å organisere det på en annen måte, så hvis dere tar organisasjonsteori eller andre fag, så skjønner dere jo det. De fleste bedrifter har noe sånt som det her, som kan være salg, avdeling, innkjøp,
avdeling så har du innkjøpssjef, sjef, og så har du innkjøpere for eksempel. Og etter hvor stort det er, det her er det i Statoil, så er det global, det er jo kjempestort, for de har mange ulike land. Er det en liten bedrift, så har de bare noen få, og så videre, sant? Og det kan være produksjon. Og det kan være personal, avdeling, så videre, sant? Så det skjønner vi. Og de fungerer ganske bra da, internt her, og de har ting sånn som det her. Men når vi snakker om forretningsprosesser, så er det egentlig det vi snakker om som går på tvers av de her. Vi går på tvers av avdelingene. Og det er liksom de motstridende forholdene. For at hver enkelt avdeling ønsker å gjøre det best mulig, gjerne på bekostning av en annen avdeling, hvis det er det om å gjøre. For her gjelder det å få ut bonusen, eller for at du skal gjøre det best mulig. Men det er selvfølgelig ikke bra for bedriften sin helhet, som helhet. Så etter hvert nå så er det jo stor forståelse for det at vi må se det i helhet, og du kan ikke optimere en avdeling uten å tenke på helheten. Og, men det som er da, hvis du kommer inn, ta et eksempel med salg da, spør ikke meg som ansvarlig for salg. Ja, salgsjefen. Salgsjefen, skal vi se, han er her. Salgsjefen. Han har solgt noe, men du vet at når de selger noe, så får du veldig problemer med produksjon. Skal vi se, ta med en lageravdeling her da. Lagret får problemer med å levere, derfor at de har ikke på lager eller et eller annet da. Så de må kjøpe inn eller noe. Så hvis de tar lager her, så hvis det, han har ansvaret her borte for salg, så han passer på det. Så hvis du ser at, ok, vi har problemer her borte med lager og levering og greier da, for at det er solgt for mye, så det henger sammen. Men problemene knyttes opp til salgsjefen og spør, ja, han er ansvarlig for salg, så han burde ordne det. Han bare sender videre, men det fungerer ikke sånn. Så hvem som er egentlig ansvarlig for salg? At hvis du kommer, hvis du kjenner noen, eller er i en bedrift, spør hvem er det som er ansvarlig da, fra en ordre blir sendt til, til varen er levert og betalt. Hvem er det som er ansvarlig for det? Og da er det stort sett ingen enkeltperson som har det ansvaret. Så den spurte, bruker å spørre for eksempel en konsulent, så sier han, ja, det er jo vi. Konsulenten sier, ja, det er jo vi som kan det her på tvers. For et business, altså for et konsulenter i Steria, Bove, det de heter, alle de store konsulentselskapene som vokser, som bare juling, og hva de gjør, ja, de driver å tenke på tvers i bedrifter, tenke forretningsprosess. Så siloeffekten er en negativ effekt, det må vi vite. Og det er sånn at de ser sånn litt navlebeskuende. Og informasjon typisk i en sånn bedrift, den flyter fra sånn her innenfor hver avdeling. Og alle bruker jo datamaskiner, så det er greit. Så de sender det egentlig via datamaskinen. Og hver avdeling ofte har sine, for eksempel hvis du kommer inn på innkjøp, så har de gjerne et innkjøpssystem for å støtte innkjøp. Kommer inn på salgsavdelingen, så er det salgssystem, støtte salg. Produksjonsavdelingen, produksjonsstøttesystem, og så videre. Så alle har gjerne sin egne datasystem. Mens et forretningssystem som brukes av alle, da, det er ERP-system, så dekker alle, skal vi se om man hadde den figuren, ja. Så det som da, at når en ønsker å få forretningsprosesser inn, så er det sånn at et ERP-system sørger for at alle kan ha samme informasjon samtidig. Så nye forretningssystemene, da alle de her kobler sammen, sånn at selv om informasjonen her flyter den veien, så er det sånn at alle kan se samme informasjon selv om du sitter her. For alle bruker akkurat samme datasystemet med et ERP-system. Så det skal vi se på hvordan det fungerer senere og bruke det. Og det gjør at verden endrer seg totalt, altså uansett hvor du jobber her da, hvor du sitter. Sitt på den PC-en, så kan du godt sjekke alt, alle detaljene om alt som foregår på innkjøp, eller du kan sjekke det som foregår her borte på personalavdelingen, og så videre. Så du har på en måte full oversikt over verden. Det er det enkelte bedrifter som sperrer noen områder, da, i hvert fall for å bruke dem, men du kan i hvert fall få se det meste. Da vil ikke årsaker. Men i prinsippet så er det sånn at alle har samme informasjon samtidig. Og det gjør jo at når Steve Jobs da for eksempel flyttet produksjonen fra USA til Kina, så flyttet han produksjonen, men likevel har han fullt innsyn, for at det går jo over nettet da. Så
han satt jo og så på alle detaljene i produksjonen i en annen bedrift hele tiden likevel, selv om det flyttet ut, for at alt går jo over nettet og alle ser alt, sånn at det å flytte til outsource ting, det blir mye lettere hvis du har full kontroll i datasystemet. Så det er i kapittel 2, vel, vi ser på IT-systemene rundt det her, og det er jo uendelig mange, altså her også blir det veldig sånn, hva er det vi holder på med? Og så blir det veldig grove trekk, men samtidig så vil du forstå det hovedprinsippet med de. Og forretningssystemer er en ting, et sånn fellesbegrep på ERP-systemer er forretningssystem, og det har jo vært i lang tid. Men det kan sies at utviklingen av de forretningssystemene de siste 10 årene er de viktigste fremskrittene i bedriftenes bruk av IT. Det foregår ting nå på en helt annen måte enn de gjorde før. Og hva er et forretningssystem? Og der er det omtrent som en forretningsprosess. Da må vi vite hva er det for noe. Ikke teknisk, men en sånn her definisjon som ser det mer fra en sånn management-perspektiv. Så et forretningssystem, det er noe som støtter og automatiserer forretningsprosesser. Så hvis vi vet hva en forretningsprosess er, så er det jo greit. Så det er bare noe som støtter og automatiserer, gjør det helt automatisk for oss faktisk, mange av de tingene som foregår. Men det er noe spesielt med det systemet, det gjør det ved å integrere funksjonsområder og dele data i hele organisasjonen. Så et funksjonsområde er det samme som en avdeling. Så disse systemene, de integrerer funksjonsområder, de integrerer avdelingene og deler data i hele organisasjonen. Så det de ERP-systemene gjør, da får du sånn så her da, at det, alt henger sammen med alt. Avdelingene er integrert og data deles i hele organisasjonen. Så det er en definisjon som vi må huske forretningsprosess og vi må huske forretningssystem. Du blir en kunnskapsarbeider, hadde vi ikke den? Ok, tar vi et eksempel. Hvis du, ok, nå er du en kunnskapsarbeider, og hva er det med informasjon? Du sier, ok, nå har vi snakket veldig om det, men i praksis må det være som du kommer inn og sier, ja, her er et eller annet, hva betyr, hva er det her for noe? Hva betyr hver linje? Hva betyr det at det står, her står det bilagsnummer, 1-08-00-539, bilagsdato 36.2008, konto 3500, konto T i parentes, periodisering av inntekt, EFV, budenhet 6100, prosjekt 9334, tilbakeføring av prosjektmidler per 30.4.2008, beløp minus 283.000, altså veldig detaljert. Hva betyr det her? Har det noe å si? Det må vi vite, sånne ting. Hvor skal vi, det er sånne type ting som er detaljene, helt ned på den minste detalj, så vi ser på det i salg, innkjøp og produksjon. Hva betyr det for dine arbeidsoppgaver? Sånne ting må vi vite, så det skal vi se på, og så bruke datasystemene. Så det blir jo litt, skal vi si, kan virke litt kjedelig, men det er viktig for å forstå sammenhengen med de generelle svevende, alle de stegene, og så hvordan det egentlig fungerer i virkeligheten. Da blir du skikkelig operativ. Så det hadde vi. Og da tar jeg den figuren på figur 1.5. Se hvordan siden jeg var på. Side 12. Papir er dumt, og ofte folk også dumt, så det her, hvis du har en papirbasert prosess da, så vil du klare det ok. Hvis du gjør noe, mottar en kundeordre for eksempel, når du mottar det en faks eller et brev eller en papir, så må du oppdatere bestillingen da, og det tar tid. Og så må du sende det videre til lagret som skal levere det her, prepare shipment og send shipment, og det tar også tid. Du må gi beskjed videre at de skal levere det her. Og så må de, når de har levert og sånn, oppdatere dokument som viser at de har levert det og pakket det og hentet det fra lager og så videre. Og så må de gi beskjed at de har sendt det videre til økonomikontoret da,
som sender ut faktura og mottar betalinger. Og alt det her er selvfølgelig veldig tregt. Det går utrolig lang tid hvis du går på papir. I tillegg så må folk sitte ganske tett. For at hvis disse hadde satt i Kina og de i Norge, så hadde det jo hadde vært umulig nesten. Så tegnen ofte er sånn da, at datasystemet ligger under her, så sitter den foran en skjerm, og hvis du er på salg, så legger du inn enter, legger inn ordrer her, salgsordrer. Så akkurat i det øyeblikket du trykker lagre, så ser alle andre det, så på, i lagre så kan de gjøre det her, og akkurat når de har pakket det, så klikk, så ser de det der. Når du har sendt det ut, så klikk, så ser de det der, og akkurat i øyeblikket du har sendt det ut, så oppdateres økonomisystemet, alt lagersystemet, alt som viser verdien av lagret ditt, og hvor mye du har tjent på salg, og så videre. Så det er et viktig punkt, derfor står det ikke i lag, for eksempel, de to. Og så sender du fakturaen som vi så, og det kan du gjøre med en gang du har sendt det, kanskje, og så mottar du betaling. Så det er ulike måter å gjøre det her på, da. Men dette er standardmåten, og det er det vi fokuserer på. Så selv om noen sier, ja, vi la noen fakturaen alltid vi, når vi sendte ut varene, så lagde vi fakturaen i boksen, da. Det er jo vanlig greit nok, sant? Men her i boka så bare kjører vi det her. Vi skjønner jo at vi kunne godt ha skrevet ut fakturaen og smelt den inn i boksen. Men vi deler det opp, for det er viktig. Det er ikke noe, de ser ikke, ja, gjør det om du legger den fakturaen inn. De gjør ikke så mye, men det her steget her er viktig, for at det har en stor innflytelse på økonomisystemet. Sant? Og en revisor, når han kommer, han vil vite, har du sendt ut varene? Har du ikke sendt ut varene? Det betyr noe for verdien av selskapet. Sant? Har du det på lager? Har du ikke på lager? Er det levert? Hvor er varene? Sånn at det å ha det som et eget steg, det betyr ganske mye. Det er viktig. Men det ser en ikke sånn umiddelbart da. Så for å få noe gå i detaljer på det her da, så har boka lagde fire flyter, som de kaller det, eller flows på engelsk, for hver forretningsprosess. Det nederste er physical flow, og det er det hvordan vi jobber. Hva du gjør, ja, du tar varene, du pakker de inn, du sender de ut, hvordan arbeiderne arbeider, det er physical flow, fysisk sett hva du gjør, sant? Og så når du gjør det da, hver gang du gjør et eller annet, og de er blitt helt vild nå, sant, etter å registrere, alt vi gjør skal registreres, så blir masse data, hver gang du, hvis du bare flytter nå fra et sted i lagret til et annet sted, så skal det registreres, sender du ut skal det registreres, kommer du på jobb skal det registreres, alt registreres, så det blir hver gang du gjør noe her nede, så kommer det noe data, og ofte så er det jo, man kaller det document flow, data, sant, tidspunkt, personer, hvor mye, pris, alt sånt, men det settes gjerne inn i dokument. Derfor kaller de det document flow, men i et datasystem så er det jo ingen dokument, men på grunn av historien da, så kaller de det document flow, men det er bare informasjon, sammensetninger av data. For eksempel alle ordrelinjene i en ordre, alle tingene du har bestilt, det ligger jo i en ordre, da kan vi si at ok, dette er en ordre, et dokument, men i datamaskinen så ligger det bare i noen tabeller nedover. Men vi kaller det document flow. Så har vi et sånt stort datasystem som styr på det her da, og så da kan du, hvis du samler inn alt det her hele tiden da, så kan du se på hvordan informasjonen flyter gjennom bedriften da, for salg, for produksjon, for salg, og du kan spørre hvor mange salg gjennomførte jeg forrige uke, i fjor, i løpet av de siste 10 årene, alt kan du bare spørre om, for alt ligger inne her, et klikk, så har du det. Så det gjør de da, de ser på i boka, og det gjør vi også. Vi ser på fire ting for hvert eneste prosess, så vi begynner å gå gjennom de fire tingene i detalj. Fysisk flyt, hva er det du gjør, kommer på jobb, hvordan data blir samlet inn, hvordan dokument er det som er involvert, og hva kan du trekke ut av sånn aggregert informasjon på information flow. Så ser vi først for innkjøp, så for salg, og så produksjon. Ok, det var det. Nå skal jeg si litt bare om sånn øvelser og sånt. Så det er jo teori og praksis, og her er teorien, praksis er det vi lærer av, sant? Så akkurat samme, det er jo fint å komme på forelesning og vi kan høre på meg og sånt, men det en lærer av, det er jo også å gjøre øvelsene, det er viktig, enda viktigere enn forelesningene. Så forelesningene er viktig, så gjøre øvelsene. Og
gjør, selv om det kanskje av og til er lett å kopiere andre eller bare google et eller annet eller noe, så prøv også å bruke egne ord og prøv å gjøre det selv. Snakk gjerne med andre, sitt gjerne i lag og gjør det, og kan godt ha nesten helt identisk besvarelse, men bare skriv inn ordene selv, for det handler om å bruke begrepene. Så alle må levere inn individuelt hele tiden her da. Og første øvelse legger jeg ut neste uke, det blir om kunnskapsarbeidere, da skal vi gjøre noe om det, og så litt andre ting også. Men jeg legger ikke den ut for neste uke, og da legger jeg ut på front der, og da leverer jeg også inn på front der. Så regner med dere håndterer det. Hvis det ikke, så er det bare å spørre altså, om hva som helst. Skal vi se, og forelesningen, ja, det er jo på fredag om morgenen, så det var fint, og så mange som kom. Og som sagt så er det ikke påkrevet selvfølgelig, du kan se det på nettet og så videre å komme hit, men sånn så av og til da, så gjør vi en del praktiske øvelser. Og da er det jo en fordel å gjøre det med de andre, men du kan jo gjøre det alene hjemme, men for eksempel å fylle ut skjemaer og sånne ting som vi gjør for hver prosess, så fyller vi ut for hånd. Det gjør vi jo her da, deler inn i grupper, og så må dere fylle ut nå. Da er det jo en fordel å være her, det er litt lettere enn å sitte og gjøre det selv. Og da, for å få lov å ta eksamen, så må du ha gjort alle øvelsene, de må være godkjent. Og de må ha lært inn fristen, ikke etterpå, for at dere er så mange og har ikke sjans til å drive og springe etter dere. Så hvis dere dette og lasser litt, så må man ha en veldig god grunn for å komme seg på igjen. Så hvis en ikke blir ferdig med øvelsen, det er bedre å levere en halvferdig øvelse enn ingen levering, for at jeg har ikke tid til å følge det opp. Jeg skal se om jeg får en hjelpelærer med meg nå, siden dere er så mange. Jeg var litt usikker på hvor mange som kom, men nå er det så mange at jeg kan ikke, rett og slett ikke tid da, til å gå gjennom hver enkelt besvarelse og passe på det. Så her må vi ha litt sånn stordrift. Dere må levere, og dere må levere i tide, uansett om det nesten så er blankt. Det er mye bedre enn når dette er lasset. For da sier jeg bare det er ikke godkjent, og da sender jeg en lista på slutten av semesteret, da står det bare en regneark da, til eksamenskontoret, og da krysser de av. Alle de som har alle godkjent får ta eksamen, de andre får ikke ta eksamen. Så derfor så leverer jeg inn gitte frister. Og på eksamen så er det jo da skriftlig eksamen uten hjelpemidler, og det er mer sånn som det hadde kommet tilbake til. Og får karakter, og så står det, hva er det her jeg skal teste? Så når jeg lager eksamen så ser jeg på boka, så ser jeg på det her, som står i studiumboka, som er kontrakten med dere da. Så du skal kunne beskrive en forretningsprosess av ved å bruke enkle modeller, de firkantene som jeg visste dere. Og du skal kunne beskrive hvorfor og hvordan prosessene støttes av et ERP-system. Retningssystem. Så du skal kunne beskrive arbeidsflyt, physical flow, dataflyt, data flow, dokumentflyt, document flow, og informasjonsflyt, information flow, de fire flytene, for de tre grunnleggende forretningsprosessene, hvordan disse kan integreres og settes sammen, og hvordan forretningsprosessene utføres både uten og med støtte av et forretningssystem. Du må kunne beskrive hva som skal foregå i en bedrift, selv om du kjører et datasystem. Datasystemet bare hjelper oss, men det vi skal gjøre, må vi gjøre uansett. Så når jeg ser på det, så spør jeg alltid om det på eksamen da. Hvordan gjør du det og det og det? Tegn de her arbeidsflyten, dataflyten og dokumentflyten for salgsprosessen, for eksempel. Så det er litt som pyggefag. Og boka er den der. Det er pensum hele boka. Så deler jeg ut av og til noen sånne små artikler, det er ikke mye. Øvelsene, pensum og forelesningsnotatene, sånn som de her, de legger jeg ut på front der. Men de endrer jeg gjerne på. Jeg har jo fra i fjor, men de er ikke helt like, og jeg endrer det litt for hvert år da. Og jeg endrer det gjerne kanskje til og med mens jeg foreleser, sånn at de legger alltid ut etter forelesningen. Selv om dere synes det er dumt og gjerne vil se dem på forhånd, så gjør jeg ikke det da. Så de legger jeg ut etter forelesningen. Men dere kan jo bla og lese helst i boka før forelesningen for det vi skal snakke om. Ja. Og her er boka, pensum, kapittel 1. Da er vi nesten ferdig med. Begynner på det, gjør ferdig det, og så tar jeg og snakker om datasystem neste gang. Enterprise Systems. Og så er det tre kapittel. Innkjøp, salg, produksjon,
Og det siste er bare integrere de tre da. For det er det som skjer i virkeligheten ofte da, så integrated process. Så det er egentlig ikke noe nytt, du bare ser det på de i en sammenheng. Så det her er nytt for hvert kapittel, og så er det samme. Så det er egentlig kort og greit. Og verdien av det her gjelder når du klarer å se det hele i sammenheng. Det er 10 øvelser, og innlevingsfrist alltid på torsdager klokka 16. Ingen forsinkelser godtas på front der. Øvelse 1, det blir altså 11.9, så en stund til. Det legger ut, se front der. Torsdag 11. Vi får jo en forelesning til for det. Så det blir jo gå gjennom øvelsen der, eller si hva dere skal gjøre da. Så jeg har lagt ut, ja, nå på den her, semesterplan. Og det vi kan merke oss, vi har hver fredag bortover, men akkurat her, ingen forelesning, 3.10. og 10.10. Da skal jeg ha et masterseminar, så det går, skal ha det hele den uka her, så har jeg masterseminar, så jeg er nødt til å ta, kanskje ha forelesning fredagen. Men ellers så er det hver fredag. Og det her er også den ferie, 10.10. over den høstferieuka, tror jeg. Hvis noen knytter opp til det. Men her er det jo i prinsipp ikke høstferie på høyskolen. Men det er likevel mange som ikke har noe. Men nå har jeg det masterseminar som går den uka. Så ellers så prøv å følge det her da, så vi ser at det er ganske 3, 4, 5, 6. Så bare følger slavisk gjennom med litt ekstra. Så jeg følger boka her, og så i tillegg da, så har noe som ikke står her, og det å bruke det ERP-systemet fra SAP i praksis. Og det deler jeg ut i tillegg da, noen øvelser. Og det er ikke sånn at du må kunne noe som helst om datasystem, for at det deler ut sånn logg på systemet, skriv inn ordrenummer, så står ordrenummeret, eller ja, det står i hvert fall alle detaljer du behøver fylle ut. Så det er lite krav om kompetanse, men dere får jo tilgang til et fullt ERP-SAP-datasystem som står i Tyskland og kjører Magdeburg på SAP sitt hovedkvarter, som har lagt inn bedriftsdata for oss, og det er et helt reelt system med alt som er inne der. Så jeg bør forklare akkurat i detalj hva dere skal gjøre, men dere kan jo gjerne selvfølgelig leke med systemet eller se på ting. Og hvis du for eksempel legger inn en salgsordre, kan du godt sitte og se på hva han har lagt inn da, og hvis jeg legger inn noe, så kan alle få full tilgang til alt. Og du kan se hvor mange ting vi solgte i forrige uke, eller hvor mye, alt ser vi, alle ser alt. Ingen begrensninger, og du kan til og med konfigurere om systemet, hvis dere vil. Det må dere helst ikke gjøre da. Og slette en ordre som en annen har lagt inn. Eller noen betaler for eksempel en faktura som de ikke skulle betalt, for at de bare, oi, her er en som ikke betalt, betaler de bare og trykker på en knapp. Sånne ting, men det ser vi nå etter hvert. Ja, det var dagens tekst. Så da møtes vi neste gang, og da fortsetter, som det står her da, med kapittel 1. Og så begynner vi på kapittel 2, og så deler jeg ut øvelsene og snakker litt om øvelsene.